This works. This totally works. This totally works. Stay inside. Kom inside, Anna. Come on. Og så må du rotere. Du må rotere I forhold til den som har skjold. Jeg charger inn. Fuck this. Jeg alene. Jeg sendte deg over. Okay. Ah! Boom! Nice job. Brutus! Okay. Vi må kalle dette skjoldet nå. Det tregrannet. Trident. Nei. Trident! Det threesome. Og så charger vi sammen. 3, 2, 1. Charge! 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 Hammer down, bitches! Charge! Charge! Charge!